Det er litt morsom historie, for at, nei, ikke sant, at jeg var jo med på et program, da var jo dere bare 10-11 år, som het Sangstjerner, i 2007 tror jeg det var. Men poenget var at han som vant, han skulle få platekontrakt. Og jeg kom utrolig nok til finalen, men så tappte jo jeg finalen. Og så hadde jo vi selvfølgelig Adam Skjølberg, han fra Sofa, eller han der med skjegg, nå har han veldig mye skjegg, fra Homsepatruljen og litt sånn, Adam Skjølberg. Ja. Så jeg var på Heteropatruljen. Men det var så kjedelig at det ble ikke laget programmet, men vi var ganske kjedelige. Nei, ja, men uansett så var vi i finalen, og vi var dritgode venner, og vi festet jo til klokka 5-6 om morgenen. Og så dro jeg med taxi fra Lillestrøm, for det var Lillestrøm alt foregikk, og hjem til meg selv, og sovna jo i 6-7 tida på morgenen. Og da er det som regel jævla kjedelig å bli vekk klokka 8:30. Er det noen som har opplevd det, liksom? Ja, for da, ikke sant, jeg hadde lagt meg ganske god og påseila, og så våkna jeg da at telefonen ringte, og egentlig sånn dritsur, og bare gikk og tok den telefonen. Hei, sier jeg deg, Svein, men nå er jeg veldig dårlig. Så sa han, unnskyld, men dette er fra Universal Records. Hæ? Universal Records, så sa jeg, ja, men da må du ha ringt feil, sa jeg. For det er Adam som vant i går, hvis det er på det platekontraktgreiene, så er det han som vant, og jeg skal ikke, det er ikke, jeg ble nummer to. Ja, men vi så på programmet, sa han. Hæ? Ja, jeg tapte jo. Ja, men vi har lyst til å gi ut deg plate med deg likevel. Vet du hva jeg svarte da? Ja, men jeg må drite. Jeg må også på dass, sa jeg. Og så sa han, ja, men det ligger en link på mailen din. Så jeg visste omtrent ikke hva link var, så jeg bare sa, dere må ha linket feil. Nei, men uansett, jeg måtte også på dass da, at jeg sa, ja, men ja, ok da, jeg skal høre på det. Ja, kan du bare prøve å lage en liten tekst på norsk, for det er en tysk sleger fra 1973 som heter Der König von Mallorca. Du kan prøve å lage en liten tekst på den. Og jeg måtte jo på dass, så jeg tar da med meg pen og skruer på link. Og da begynte jo den Der König von Mallorca å gå. Jeg forta meg på dass, og kom meg ut på dassen, og satte meg ned, og så dro jeg masse sånn papir på dassen. Og så begynte jeg å skrive på lappen. Og så hørte jeg jo sangen da. Det kunne til og med jeg oversette, så selv om jeg var middelmålet på skolen. Og så driver jeg og skriver da på dassrullen. Og så klarte jeg jo ikke å skrive. Jeg klarte jo ikke å skrive like fort som plata gikk. Så jeg måtte jo da, og jeg husker, jeg bodde med huset i nærheten av meg da. Det var bare sånn, det var 7 meter liksom. Jeg måtte jo på ordentlig do, ikke sant? Altså, jeg måtte på dass. Så jeg går da med buksa ned på knærne. Forbi et sånn svært vindu med den naboen der. Går jeg liksom og kniper. Og går og slår på linken en gang til, og går tilbake igjen med buksa ned på knærne. Og fortsetter å skrive på dassrullen. Etter en 2-3 ganger fram og tilbake, og stadig med kniping. Jeg har lært meg å knipe, altså, det skal jeg love. Så har jeg da kommet ganske langt på sangen da. Så da tenker jeg at, da ringer jeg liksom, og så prøver jeg å synge, så ringte jeg til han der fyren da. Så sier jeg, nå har jeg vært på dass, nå har jeg fått skrevet litt. Han skjønte jo ingenting. Jeg bare snakket om dass. Jeg snakket liksom med verdens største plateselskap, og jeg snakket bare om at jeg måtte på dass. Og så hadde jeg da skrevet sangen på dass. Og så synger jeg da, jeg er kongen av Mallorca, jeg er prins av Hurum, jeg bodde på Hurum da, ikke sant? Hurum hei er et sånt uttrykk der ute. Prins av Hurum hei, jeg flyter ned champagne, det synes jeg var veldig naturlig. Så synger jeg den, så sier jeg, jøss, dette var jo omtrent sånn som vi ville ha det. Det var helt fantastisk, men så kommer det som er interessant. Så hadde han liksom godtatt teksten da, og så glemte jo jeg hele greia. Så jeg tenkte jo ikke mer på det, jeg la den dassrullen, jeg tror jeg la den bare i et skap på soverommet. Så ringer den plutselig, ikke sant? Svein, nå er vi klar, nå er studio klart! Ja, men hva? Og jeg hadde helt glemt det bort. Hva da? Ja, den der sangen, du har... Ja, men herregud, hvor er den den da, sa jeg. Hvor er den den? Jeg hadde jo ikke tenkt på den sangen. Så klarte jeg å finne den dassrullen, og så skal jeg inn i studio til Universal. Og kom jeg inn der med dassrullen. Så inn i en studio til verdens største plateselskap. Så må jeg spikre inn dassrullen foran meg på veggen. Da står jeg med disse øreklokkene. I studio står jeg liksom så foroverbøyt for å klare å lese teksten. Og sånn har jeg da spilt den inn. Jeg kunne ikke...